Drøye 600 kvadratkilometer av kystnaturen og havet utenfor Tvedestrand, Arendal og Grimstad utgjør Raet nasjonalpark. Restene fra siste istid danner grunnlaget for et mangfoldig liv i sjø, på land og i lufta. I denne serien møter du engasjerte mennesker med kunnskap om og interesse for nasjonalpark. Det er godt å få redda av. Er dette slopp? Pappa fikk han! Her kan vi ned på stranda. Skal vi se om vi kan finne noe tang og litt forskjellig. Skal vi gå ut på kanten her? Kanskje det er lett å få tak i noe tang her ute. Se her, dere. Se på det som ligger og flyter her. Vi må være forsiktig hvis ikke jeg sklir. Skal vi bare sette oss litt ned på kanten? Vi snakker om de blå skogene, altså skogene som er under havets overflate. Men når vi dykker ned og ser, så er jo nesten alt av tang og tare er brunt. Men så skal jeg ta og vise ungene at de egentlig ikke er brune, men at de er veldig like de plantene vi har på land. Og de er satt fast. Se her. Den er ganske mørkbrun, og den er litt sånn, nesten litt sånn sennep. Men nå skal du se. Se, der er det sånne klumper, og der er også noen klumper, men de sitter ved siden av hverandre. Ser dere? Ja. Og de heter blæretang, for det er sånne blærer som gjør at de flyter i overflaten her. Men det har jo den også. Men den heter ikke det. Kan dere tenke dere hva det heter? Nei. Det har navn etter et dyr som lever på land og som vi spiser til jul. Grisetang heter det. Og det er fordi før så brukte man dette til mat til grisene. Det starter med barna. Og det at de tidlig kommer ut på stranda og så ser at det som er i strandkanten, det er viktig for oss. Det er ikke bare et badested, men det er et sted for opplevelse og undring. Nå har jeg vært og hentet litt på kjøkkenet. Noen fine glass og så en termos. Og det er ikke kakao, men det er forhåpentligvis varmt vann. Ja, dere ser at det er varmt. Skal vi se hva som skjer når vi nå tar noe av den tanga oppi det varme vannet. Hermine, kan du ta litt av den grisetanga som vi fant der ute i stad? Den der. Og så skal jeg holde opp den, så skal dere se hva som skjer. Jeg da putter de oppi. Hva var det som skjedde der? Den ble grønn. Den ble grønn? Har dere sett sånn tang noen gang? Det som er hensikten med dette er å vise at tang og tare og det vi kan enkelt si er plantene i havet, at det er egentlig mye av det samme som vi finner på land. Altså de er de som produserer det oksygenet som vi puster. På land så er det jo de grønne plantene. Ute i havet så produseres det også oksygen for de skapningene som lever i havet. Men det rare er jo det at halvparten av det oksygenet vi puster inn i lufta på land, det blir produsert i havet. Hva kaller dere de sneglene her? Kuunger. Dere kaller det for kuunger, ja. Ja, det er et ganske godt navn. Og så, hvis jeg legger de her, ned på her, det er også et levested for de. De spiser på det akkurat som kuene, de går og beiter på gress. Ja. Så går disse kuungene og beiter her, også på fjellet hvor det er litt sånn alger, som det heter. Så de lever av dette her. I Raet nasjonalpark så er det viktig at vi voksne inkluderer barn og unge i dette for at vi skal gjøre oss selv bevisst og barna våre og barnebarna våre bevisst på at dette er en natur som vi låner. Jeg låner naturen, og jeg er forpliktet til å levere den tilbake til mine barnebarn i like god stand, minst like god stand, som jeg har hatt den. Og vi ser jo at ting er i endring, og vi har mulighet til å stoppe litt av de endringene. Og nasjonalparken, det å verne et område, det gjør sitt til at vi har mulighet til å ta vare på
akkurat den naturen som vi er så utrolig glad i her på Sørlandet. Når mennesker blir kjent med ting og får et forhold til ting, så blir de glade og opptatte. Og når elevene i dag blir kjent med livet i fjæra eller i sjøen, så blir de opptatt av å ta vare på det. Velkommen til Stølsviga. Jeg er Heide og Vibeke Svantesen. Jeg jobber i Friluftsrådet Sør. Og i dag så er temaet livet i fjæra, altså hvilke arter, hvilket artsmangfold har vi i havet. Da kan dere sette sokker og sko på land, ta av bukser eller brette opp bukser, og så sier jeg lykke til med fangsten. Vi er opptatt av at mennesker blir glad i naturen, opptatt av naturen, kjent med naturen og hvordan vi skal forvalte den. Merkel? Ja. Det er jo flott å komme ut litt sånn på begynnelsen av skoleåret da. Benytte de fine områdene vi har her. Det her er jo noe de husker lenger enn å lese det i en bok. Skoleelevene her, de er heldige. De har kort vei til sjøen, og kyststripa her hører til Rae nasjonalpark. Det er et område med et rikt liv. Steinbunnen gjør det flott for mange arter å leve her. Så det er veldig spennende. Hver gang vi er ute så finner vi mye forskjellig. Og vi kan jo snakke litt med elevene om hvorfor er området bestemt til å være nasjonalpark. Hva er viktigheten med å ta vare på disse områdene? Fisk! Er det fisk? Nå må du se etter. Det er det. Det er det. Mine reker? Ja. Det er godt fanget. De var veldig små. Ja. Det er jo en bra måte å finne ut om ting selv også. Så kan man jo forskjellig alle sammen. Kom de og spiste på krabbagnet ditt? Ja. Ja, så de kommer ofte på kjøttstykket når du fisker da. Så den her kom for å spise makrellen. Mens den her, den spiser algebelegg. Så det er en, kan kalle det vegetarianer. Mens de med nett på, det er kjøttetterne. Når elevene får ta på de, fange de selv, løfte de opp, kjenne på det, se på det, så husker de det på en helt annen måte. Og ja, den fanget jeg, og da husker jeg navnet på denne arten, sånn er det ofte. Det beste var at å fange krabbene spesielt litt inne i bukta der borte, for der var det ganske mange store. Ja. Jeg synes det er viktig at man klarer å koble teoretisk kunnskap til det praktiske. Og i min jobb så er det jo veldig gjerne ting som er knyttet til naturen. Og vi er helt avhengig av naturen i fremtiden vår. Så at elevene husker, får et eieforhold til og ser sammenhengen i naturen, det er kjempeviktig. Og jeg mener det er mye lettere for alle når de jobber med flere sanser samtidig. Se på kloa til han. Kanskje dere kan løfte han opp og vise den der etterpå. Han har vært i krig. Et eller annet har skjedd, så han har mistet en klo. Elever i alle aldre synes dette er kjempespennende å holde på med. Og uansett hver, nå er vi veldig heldige da, men regner det, så er elevene like engasjert. Så skal vi sette det fri, så de kommer tilbake til sitt rette element. Og dette er jo framtidens forvaltere, så det er viktig at de har miljø- og bærekraftperspektiv med seg som voksne. Langs kysten vår så har vi jo veldig mye spennende natur og veldig mye rik dyre- og planteliv. Og det er jo veldig viktig at vi lærer mye om dette her, sånn at vi kan forvalte det bra for fremtiden.
sånn at vi kan beskytte det dyre- og naturlivet vi har, men også at vi kan utnytte det på gode måter. En marinbiolog studerer livet i havet, og det gjør også en kystsoneøkolog. Men i tillegg så ser vi hav og land, elver og fjord, mennesker og kystnatur i sammenheng. Masterprogrammet ved UiA det gir en fantastisk mulighet til å jobbe med spennende forskning i en region som er helt i front nasjonalt i å teste ut nye måter å forvalte og bevare kystnaturen på. Som student i dette masterprogrammet så kan du velge relevante oppgaver, finne gode veiledere med høy grad av ekspertise, som også er en del av et internasjonalt nettverk som du kan dra veksel på. På UiA så har vi også nærhet til marine nasjonalparker og marine verneområder. Og her er også mulighet for å gjøre en del forskning på hvordan for eksempel verneområder kan brukes til å beskytte arter og økosystemer. Det er ingen tvil om at denne utdanningen er relevant for framtidens utfordringer. Samfunnet forventer at vi skal øke vår næringsvirksomhet knyttet til kysten og havet og de såkalte blå næringene. Så hvis denne villete utviklingen skal bli mulig, så må det gå hånd i hånd med kunnskap. Og det er da kunnskap fra forskerhold innenfor fagfeltet kystsoneøkologi, eller forvaltere som har denne kunnskapen. De kommer til å bli nøkkelpersoner i en framtidig utvikling av de blå næringene. Etter du er ferdig med en mastergrad i kystsoneøkologi, så er det mange muligheter for jobb. Du kan jobbe videre med forvaltning av kystsonen. Du kan jobbe videre med undervisning, og du kan også jobbe i næringen. En annen mulighet er å gjøre som jeg har gjort, og gå videre med doktorgrad, så du kan fortsette på universitetet og forske på dyrelivet og naturen langs kystsonen.